Universitetet i Agder. Game over. Algoritmene overtar. Du hører Maren og Morten snakke om kunstig intelligens. Du, Morten. Ja. Det går litt i sur for meg med alle disse Turing-tingene. Alan Turing har oppkalt mye etter seg, eller noen har oppkalt mye etter han. Ja. Kan vi ha en sånn podcast hvor du forteller og forklarer meg litt hva alt betyr? Jeg tenker du nå med en gang, eller? Ja, ja, ja. Okay, med en gang. Alle disse Turing-tingene. For vi har jo Turing-testen, den har vi hatt en egen podcast om. Ja. Men det er mer Turing. Det er mer Turing, ja. Og det er jo fordi Alan Turing er jo en av de store pionerene i kunstig intelligensverden, men også i dataverden generelt. Og litt avhengig av hvordan man definerer ting, så kan man jo si at han var den som fant opp datamaskinen. Så kalte det gjerne A-maskin, automatisk maskin. Og den maskinen er en ikke-eksisterende maskin. Nå kaller vi den Turing-maskinen. Og det er masse forskjellige ting som er som Turing-saker. Og sånn er det når man er veldig flink og gjerne har vært definert et fagfelt, så blir man bare kalt. Så alt blir kalt opp etter han. Ja, så drømmen er jo selvfølgelig at om 100 år så er det noen som så sier folk, ja, det er alle disse Morten-tingene, ja. Var det greiene? Eller alle disse Maren-tingene? Gudvin-tingene. Ja, Gudvin kan vi kanskje kalle det, ja. Så bra. Eller vi kan ha alle disse Inga Strumke-tingene, kan vi ikke det? Tror du ikke det blir sånn, Inga? Jo, det er her i dag også, ja. Det er derfor jeg er her i dag, for å få ting kalt opp etter meg. Enten programmeringsting eller fysikkting. Det kan dere velge. Ja. Hvis Morten vil ha fysikktingene, så kan... Nei, programmeringstingene. Vi kan ta fysikk og du tar programmering. Gjennomveien kan vi gjøre det. Det blir spennende. Da blir folk i ettertiden like forvirret som vi er over Turing-tingene akkurat nå. Ja, for det ene er jo selvfølgelig Alan Turing. Mm. Det var en person som levde og så jobbet mye med matematikk og det som ble datavitenskap senere. Mm. En av de første til å lage algoritmer. Ja, var en av de første til å lage algoritmer, ja. Og det er også litt avhengig av hvordan man definerer algoritmer, ja. Men han var en av de første til å gjøre det. Og, men i 1936 så var det jo et åpent spørsmål i matematikken, og det var hvorvidt man kan lage en maskin som kan gjøre alle utregninger, alle de matematiske utregningene. Så ordet, jeg vet at ordet computer, det engelske computer, det var jo egentlig ekte mennesker som ble ansatt, som var computere. Regne folk, ville jeg kanskje kalt det. Så hva gjør du som... Computer, jeg er computer. Ja. Og så kom selvfølgelig de elektroniske computerne og erstatta de. Så noen av de første jobben som ble erstattet var jo av datamaskinen, var jo computere. Ja. Men det han lagde i 1936, det var jo, han satt virtuelt, altså tenkte på en maskin som han kalte A-maskin, som var Turing-maskin. Og Turing-maskin, den er det er en lesemekanisme, altså den kan lese tall, 0 og 1 og så videre. Ikke sånne kvantetall sånn som Inga liker, men sånn, det er 0 eller 1 og bare det. Og så har den et magnetbånd, så han for seg. Så dette var ting han liksom så for seg, at sånn ville man lage en datamaskin, en automatisk maskin. Og det magnetbåndet har en uendelig størrelse. Uendelig er jo kjempestort. Og så viste han da at med denne maskinen så kan han gjøre alle utregninger som man kunne tenke seg utenom en utregning. Så har du noen idé om hva den utregningen ikke er? Nei. Hva tipper du, Inga, eller vet du det kanskje? Nei, jeg vet det faktisk ikke. Nei. Nå er jeg veldig spent. Den ene utregningen man ikke kan gjøre. Det er en utregning man ikke kan gjøre. Og det heter Halting-problemet. Og det er å vite om en utregning du har vil stoppe uten å kjøre utregningen selv. Så det betyr at du har en programkode, og så vil du vite, og så kan du kjøre den, så er det selvfølgelig kjøre programmet. Men så hvis du da skal evaluere om det programmet kommer til å ta slutt, eller ikke, før du kjører det, ved bare se på det, går det ikke. Utenom å faktisk kjøre programmet. Du må ha avansert. Det er en måte å si på at du er nødt til å teste for å finne det ut. Du kan ikke sette deg ned og matematisk predikere fremtiden. Du kan ikke bevise om det blir å funke uten å prøve. Helt riktig. Og det er Halting-problemet. Og det viste han at det går ikke an å løse med denne Turing-maskinen på den måten. Man kan ikke finne svar på om den kommer til å slutte eller ikke, utenom å faktisk kjøre programmet. Og det er et problem. Ja, det er selvfølgelig et problem. Altså, i hverdagen, hvis du skal regne ut ting, så er det et problem hvis du ikke vet, kommer denne utregningen som er viktig for meg, eller bedriften min, eller hva nå enn,
faktisk til å komme i mål. Mm. Ja. Vi ser det mye i praksis i noen programmeringsspråk, for det vi har noen av disse språkene som heter Java, for eksempel, er et programmeringsspråk, hvor man kompilerer, altså lager det til et dataprogram, og så kjører man etterpå. Og da er det sånn at man vet kanskje ikke om denne funksjonen, matematisk, eller datafunksjonen, blir ferdig, eller ikke. Og så har de noen sånn pragmatiske måter å si at jeg regner med at alle sammen blir ferdig. Men det kan være at du har en evig løkke, for eksempel. Det betyr at du sier når en er større enn null, gjør dette. Ja. Og så vil det aldri være sånn at det ikke er sant. Og da vil den fortsette alltid. Tror du det er derfor mange av de som jobber som data scientists nå og jobber med maskinlæring og kunstig intelligens bare like greit holder seg til Python? Python er jo en annen type språk som ikke trenger kompilering. Ja, du kan kompilere Python også, men du er helt rett. Python er mye finere for du slipper å kompilere. Ja, men tror du de gjør det for å være på den trygge Turing-siden? At du slipper å... Ja, jeg tror det er mange grunner til at Python er godt likt. Det kan gjøre at det er... At det ikke er noen grunner. At det er noen grunn for noen. Men det er jo Turing-maskinen. Mm. Som er, og så er det det som er Turing-komplett. Komplett. Det er et annet Turing-ord. Og det er om man kan... En serie med instruksjoner, en algoritme eller et dataprogram, er Turing-komplett hvis den kan simulere en Turing-maskin. For den Turing-maskinen finnes jo ikke. For det går ikke an å lage uendelig med magnetbånd, som han tenkte seg for eksempel. Men man kan simulere de. Og hvis man har kjempestort, så er det i praksis det samme som å ha uendelig. Ja, det er jo forskjell på kjempestort og uendelig, vi er jo også da. Men du kan gjøre veldig, veldig, veldig mye hvis du har et veldig, veldig stor harddisk da, for eksempel, i en datamaskin. Så kan jeg for mine hverdagsproblemer si at laptopen min er en slags Turing-maskin for alt jeg trenger å bry meg? Den er i hvert fall Turing-komplett, og det betyr at den er en slags Turing-maskin. Du simulerer den. Vet du hva mer som er Turing-komplett? Ja, det er ganske mye, jeg har hørt det. Ok, men en overraskende ting. Strikking. Strikking, ja. Strikking er Turing-komplett. Endelig følte jeg at jeg kunne komme inn på. Er du flink å strikke? Nei, ikke så veldig flink. Men strikker litt. Bare da strikker genser. Har du strikker genser? Ja, strikker genser. Veldig fornøyd med det. En, veldig merke. Og en halv. Tenkte du på at den var Turing-komplett? På ingen måte. Nei. Men hvordan er den Turing-komplett? For det... poenget er at når du lager et mønster der, er jo at... du kan lage hvilket som helst mønster i strikket da. Hvis du kan egentlig bare tenke på eller av, vrang eller rett, er ikke det du som er strikkeekspert? Det er ingen strikkeekspert, men ja. Men vrang og rett, det finnes det, ikke det? Ja, man kan tenke på det som 1 og 0 da, vrang og rett. Og da kan du strikke hvilket som helst mønster der. Du kan kombinere hva du vil. 2 nuller og 2 enere og så videre. Mm. Og det er akkurat det samme som det magnetbåndet på en måte. Så hvis du tenker at du i stedet for har en uendelig stort magnetbånd, så har du da... Kan du tenke deg at du har et uendelig stort strikkegarnnøste? Så du bare fortsetter i det uendelige? Og da kan du strikke et uendelig stort genser. Ja, du kan strikke hva som helst. Du kan representere hva som helst. Og... som aldri blir ferdig? Ja, du kan bestemme selv når du er ferdig, men det strikkeproduktet du ender opp med til slutt, det er jo da minnet, egentlig, i den Turing-strikkemaskinen. Ja, og da kan du få hva du vil. Du kan strikke hva du vil, gitt stort nok. Og det kan være instruksjoner som du kan kjøre. Du kan kanskje skrive noe hemmelig da. Hvis kanskje strikke en hemmelig beskjed inn i genseren, for eksempel. Ja. Eller et dataprogram du kan kjøre. Det er selvfølgelig litt vanskelig å kjøre en strikket genser. Ja. For noen må liksom kjøre det. Men det er ikke så farlig. Så i datamaskinen så er det sånn at det er ikke noe vits å lage et program som du ikke kan kjøre. Nei. Men det trenger ikke å være kjørbart for å være Turing-komplett. Så du kan ikke, det er litt vanskelig å kjøre en genser. Eller kjøre steiner på en strand, som også er Turing-komplett. Ja, det er det. Ja. Egentlig kan du simulere universet hvis du legger nok mange steiner på en stor nok strand. Det kan ikke være inne i det universet du vil simulere, da. Nettopp. Men egentlig kan du simulere hva som helst. Med... hvis vi simulerer simuleringer, så kan det gå. Nå er vi tilbake der, ja. Men det betyr at noe som er Turing-komplett kan simulere en Turing-maskin. Og gjøre det bra, da. Mm. Og det er jo også selv enkleste matematiske prinsipper, noen som heter lambda-kalkyle. Okay. Som det var veilederen til Alan Turing. Så da har man gjort det bra da, hvis man er veileder. Hvis den du veileder som doktoradstudent blir Alan Turing, da har man gjort det bra. Han var veileder, han lagde lambda.
Jeg husker ikke helt hva han heter, men han, det også, det en veldig, veldig enkel matematisk prosedyre, som vi ikke trenger å forklare i detalj, men den, også den da, Turing-komplett, som egentlig bare en linjes programkode. Det betyr at du kan skrive et program bare på en linje, dataprogram, og så får du da en Turing-komplett mekanisme. Så det en Turing. Så da har du Turing, da har du Turing-maskinen. Da har vi Turing-maskinen. Og så har vi Alan Turing. Ja. Og så har vi Turing-komplett. Og så har vi Turing-testen, den har vi snakket om. Turing-testen har vi snakket litt om. Det var jo når vi lurer på om noen en robot er intelligent eller ikke, eller en algoritme eller et dataprogram. Og så prøver den å lure oss til å tro at det en menneske, og så snakker vi dem gjennom en svart vegg og tar en Turing-test. Så jeg vet ikke noe om... Hvis vi ikke ser, merker forskjell, så har den bestått Turing-testen. Ja, så jeg vet jo egentlig ikke om Inga er en robot her, som bare prøver å lure meg. Men hun er så veldig flink til å lure meg, så jeg tror hun er et ekte menneske. Og det betyr at jeg har bestått Turing-testen da? Ja, da har du bestått Turing-testen. Da er du intelligent. Det er jeg, ja. Ja, det vil jeg påstå du er, men du er intelligent nok til å lure meg også. Ja. Ja, til å tro at du er et ekte menneske, hvis du da er en robot. Da har vi Turing-testen. Men så er det noe annet også som er ganske spennende, og det er i tillegg til at den Turing-maskinen, som er denne magnetbåndstype maskin, så finnes det noe som heter den nevrale Turing-maskinen. Okay. Og da begynner vi å dytte inn nevrale nettverk inn i en Turing-maskin. For det, i Turing-maskinen så er jo poenget at du skriver alle disse instruksjonene, og dytter inn på en måte som man programmerer ting. I den nevrale Turing-maskinen så er det sånn at det er den som skal lære hvor på dette magnetbåndet den skal skrive. Så fra å være hardcore da på en måte, så kan den lære? Ja, da kan den lære. Da er det en kunstig intelligens som kan lære, en maskinlæringsmekanisme. Og vi har jo snakket mye om disse nevrale nettverkene som man dytter inn eksempel, og så lærer den seg trender og bildekategorisering og sånt. Og det kan den nevrale Turing-maskinen gjøre, men den kan gjøre seg noe mer, for den har et minneområde, altså sånn magnetbånd, hvor den driver og skriver instrukser, og så er det opp til den da, hvor skal jeg lage, skal jeg lage det minne litt her, og det er veldig annerledes enn hvordan dataprogrammer bygges nå, for vi programmerer det hele tiden og sier at du skal lage det der i minne, og du skal lage det der i minne, nå er det den opp til den å gjøre da, og den kan effektivisere så mye den vil, og så videre. Så det her er virkelig neste steg i maskinlæring på vei til kunstig intelligens? Ja, mange mener jo det da. Ikke sant? Fordi at hvis en datamaskin selv kan lære seg hvordan den skal programmere seg, da er det ikke bare lære hvordan virkeligheten fungerer, men også lære seg hvordan best lære noe om virkeligheten. Ja, veldig godt poengtert. Og for det poenget med nevrale Turing-maskin, NTM går det litt mot, neural Turing-maskin, det er at den ikke lærer seg resultatet, men lærer seg på mange måter algoritmen for å løse ting. Så da har du liksom en algoritme som lærer seg en algoritme. Og det begynner å bli kult da. Kommer vi noen steg nærmere forklarbar kunstig intelligens da, tenker du? Jeg tror kommer et steg lenger unna, tenker jeg. Veldig lenger unna. For det, du skjønner jo ikke engang hva algoritmen er. Nei. Så vanligvis kan du liksom skjønne instruksene til algoritmen. Kanskje ikke hva algoritmen har lært, men nå skjønner jeg ikke engang hva algoritmen er. Den bare er der, og bare funker på en måte. For den spytter jo ut en algoritme, som er en av mine instrukser, som ikke engang algoritmen kan du lese. Men hva kan vi bruke dette til da? Ja, det er jo et godt spørsmål. Det er vist, da, det er jo noen sånne litt teoretiske eksempler, vel å merke, men det at du tar det som kalles en graf, det betyr at du har masse ting koblet sammen, noder som er koblet sammen med andre noder. Du kan tenke at du liksom har en ball, og så kobler du en ball med en annen ball, og så videre. Og mange sånne ting er bygget opp rundt grafprinsippet. Hvor mange venner du har, for eksempel, kan være sånn. Hvis vi er venn på Facebook, for eksempel, så er kanskje du venn med en annen, så er du kanskje venn med en annen. Det kan modelleres som en sånn graf. Og det den kan gjøre, da, det er at det lærer seg hvordan du beveger deg i en sånn graf. Så er det liksom lurt å gå. Hvis jeg skal bli kjent med noen mennesker, er det lurt å spørre deg, eller er det lurt å spørre Inga, for eksempel. Det er sånn hvordan man liksom navigerer seg i en sånn graf. Og det finnes egne algoritmer som lærer seg det. Så det den gjør da, er å lære seg hva den algoritmen der. Og noe av det som er litt fantastisk, at de har lært opp på disse teoretiske grafene, og så har man dyttet det inn i subway-systemet i London. Og så viser det seg at når du har trent opp på denne teoretiske, litt sånn rare venn-grafen, og så kan den kjøre samme algoritme. Hvis jeg er i London og befinner seg på
det stedet. Piccadilly Circus er et sted i London. Mm-hmm. Og så skal jeg til et annet sted i London. Paddington. Paddington, ja. Jeg har ingen anelse hvor de to stedene, men det sikkert langt unna. Så skal jeg liksom ta den subway nummer tre, og så skal jeg ta den subway nummer to der. Mm-hmm. Og det er en algoritme da, så hvor skal jeg ta? Og den viser deg hva du kan ta. Ja, den har lært algoritmen til hvor skal jeg gå herfra til dit. Ja. Er det her en veldig bra måte å finne den algoritmen som løser traveling salesman problemet da? Ja, traveling salesman problemet kan bli løst av traveling salesman problemet. Vet du hva det er? Nei. Ja, traveling salesman problemet er at hvis jeg er en salgsmann, jeg er i hvert fall ikke en salgsmann da, jeg liker ikke å selge ting, men hvis jeg hadde vært det, så vil jeg gjerne være så effektiv som mulig, som gjør at jeg besøker færrest mulig, bruker kortest mulig tid på å besøke alle de jeg skal besøke for å selge. Så jeg skal innom alle byer i Norge holder et foredrag, for eksempel. Så jeg holder mye foredrag, så kanskje jeg skal prøve å gå alle sammen. Så er det veldig dumt at hvis jeg først går i Arendal, og så reiser til Bergen, og så Oslo, og så Kristiansand igjen. For Arendal og Kristiansand er jo så nærme hverandre. Mm. Og så Grimstad etterpå. Så hvis jeg heller tar Kristiansand, Grimstad, Arendal, for de ligger på raderekke. Så det er mye mer effektivt. Mulig effektivt. Ja. Egentlig den korteste veien å komme innom et sett med noe da, som i hvert fall ikke ligger på en rett linje. Så det er egentlig en litt avansert Google Maps? Ja! Det kan du godt si. Det var en bra sammenligning. Ja. La oss slutte å si traveling salesman, og heller si traveling Google Maps. Ja. Ja. Det er sånn, da finner du korteste vei når du skal innom mange steder, og du skal innom alle sammen. Og da er det jo ikke sånn at den nevrale Turing-maskinen egentlig kommer opp med noe helt genialt ny algoritme, men poenget er at den finner på en algoritme i seg selv. Som er jo helt konseptuelt nytt da, der. Og det er jo mye av det kommer fra, jeg vet at noen av de DeepMind jobber med de tingene, og en som heter Jürgen Schmiduber, sine grupper i Schweiz, jobber med mye av de samme type teknikkene. Og fundamentalt så er det veldig morsomt at i tillegg til at det er algoritmer som løser problemer, så er det algoritmer som finner på løsninger til problemer. Som neste steg, tenker jeg. Vi må jo bare innrømme at det er ting datamaskiner kan gjøre bedre enn vi, og det er kanskje ikke så overraskende hvis det viser seg at datamaskiner er flinkere til å lage algoritmer enn det vi er. Det er jo synd for oss som lever av å lage algoritmer, da. Nei, men det finnes alltid neste nivå at ting gjør bedre enn datamaskiner. Ja, ja. Så hvis man kan tenke deg hvilken jobber er det som forsvinner, så er kanskje algoritmemaker. Algoritmelager, en av de jobbene som forsvinner når kunstig intelligensen blir enda bedre. For det viser at også kunstig intelligens kan lage algoritmer. Ja, men da må noen teste og se at det fremdeles går bra, og at ikke algoritmen finnes fra før av. En plass putter vi kreativiteten for oss, tenker jeg. Ja. Men du, hva må jeg gjøre for å vinne Turingprisen? Ja, da må du gjøre noe veldig smart. Og Turingprisen er jo selvfølgelig det som på mange måter blir forklart som Nobelprisen i dataverden. Hvis du løser et eller annet problem, for eksempel finner på noen av de kunstig intelligensteknikkene, backpropagation, som vi har snakket litt om, Hinton vant Turingprisen i fjor. Så hvis du finner på noe lurt i dataverden, så kan det være at du vinner Turingprisen. Men jeg må jo konkurrere med datamaskiner snart, ikke sant? Hvis de lager algoritmen. Så en algoritme kan vinne Turingprisen? Det er jo et spennende spørsmål i dagens samfunn. Skal vi behandle datamaskiner som mennesker når de begynner å lage algoritmer og ta beslutninger? Og dagens lovverk er jo ikke helt klar for å håndtere det her. Det blir spennende å se om Turingprisen er klar for å håndtere det her. Ja. Jeg tror alle som har vunnet hittil har vært mennesker i hvert fall. Ja. Men tror du vi kommer til å se den dagen der en maskin vinner Turingprisen? Vet du hva? Det var et godt spørsmål. Det tror jeg ikke de nærmeste 50 årene i hvert fall. Nei, men er begrensningen at vi ikke vil dele prisene våre med datamaskiner, eller er begrensningen at algoritmen ikke kommer til å være flink nok? Ja, veldig godt spørsmål. Jeg tror kanskje kan jeg få lov å endre på svaret mitt? Jeg vil si at hvis man venter lenge nok, så tror jeg de kommer til å bli flinke nok. Det kommer med like gode forslag til nye teknikker, da. Ja. Som kan være like gode som, og bedre enn oss mennesker, da må det jo være de som vinner. Ikke sant? Ellers er det urettferdig. Blir de like glad som oss for en pris? Det kommer helt an på om vi programmerte dem for å... Og forstår de det som urettferdig? Og hvis de ikke synes det er urettferdig, og så kan vi beholde prisen. Mennesker har mest lyst på pris, så kan vi vel beholde den biten.
Men jeg tenker at her er jo en gyllen anledning for meg å mase om det som jeg alltid mase om, som er at vi er nødt til å forstå hva som fungerer, hva som skjer inni de her maskinlæringsalgoritmene. Fordi tenk om de kan lære oss noe som vi ikke har skjønt om, for eksempel om grafteori. Hvis en algoritme lager en algoritme som løser et sånt grafteoriproblem mye bedre enn vi, så kan vi kanskje lære noe som hjelper oss på et helt annet fagområde. Ja, og det minner jo litt om hvordan denne data-algoritmen AlphaGo, hvis vi har snakket litt om den som spiller sjakk og Go og sånne ting. Ja, den som overraskende nok gjorde det mye bedre, hvis man ikke ga den noen hint på veien til hvordan vi tror at man helst burde legge opp strategiene sine når man spiller sjakk. Helt riktig. Og da, og Magnus Carlsen og disse sjakkekspertene sier jo at de bruker jo den maskinen for å trene seg selv opp, for å forstå sjakk. Verden bedre. Og det kan vi jo tenke oss i veldig mange andre fagfelt også. Ja, så egentlig så kan vi dra det litt langt og si det at Magnus Carlsen er enig med Inga i at vi er nødt til å forstå kunstig intelligens og lære av algoritmene våre. Ja, skal vi si at Magnus Carlsen mener det, tenker jeg. Yeah. Og hvis Magnus Carlsen hører på, så kan du gi beskjed på Facebook. Ja, hvor skal han sende e-post? Ja. Han skal sende e-post til gameover@ua.no. Ja, fikk vi rydde opp i alle de turing-tingene nå, tenker du? Nå føler jeg litt mer kontroll. Det er mye turing i hvert fall. Ja, det er fort å gå tur. Så bra, og så hilser vi til alle, også Magnus Carlsen her ute. Du hører Maren og Morten snakke om kunstig intelligens. Har du spørsmål til Maren og Morten, send en e-post til gameover@ua.no. Du har nå hørt en podcast fra Universitetet i Agder. Du finner flere podcaster fra UiA på ua.no/podcast.